hente meg, Jenny. God morgen. Nå klokken 10:40, og jeg tenkte å vlogge i dag. Nå sitter jeg ved pulten min og drikker iskaffe. Jeg vet ikke helt hva jeg skal i dag. Utenom at jeg skal kjøre til broren min. Nei, veggen har falt ned. Men jeg skal kjøre til broren min i dag i alle fall. Han bor i sentrum. Bergen sentrum. På en måte. Egentlig ikke. Men i forhold til hvor jeg bor, bor han i Bergen sentrum. I alle fall. Det er allerede mørkt ute. Og klokken er 10:41. Så det er jo lite imponerende. Er det bare jeg som blir litt deprimert over at det blir så fort mørkt ute? Sikkert ikke. Nå skal jeg ta og gå i dusjen. Men jeg må først pusse tennene mine. Fordi det er like greit å bare gjøre det nå. Oi, men jeg skal i alle fall pusse tenner og dusje. Egentlig bare gjøre meg klar for dagen. Snakkes. Nå har jeg dusjet og kledd på meg, og nå har jeg en vårrull. Så jeg skal spise denne vårrull her, og så skal jeg begynne å gjøre meg klar. Fordi jeg tror jeg bare skal ta og kjøre til Theodor. Nå har jeg gjort meg helt klar, jeg har spist mat. Fikset øyenbrynene mine, har funnet bilnøklene mine. Jeg må bare finne en jakke, og så kan jeg dra. Skru av lys. Wow, imponerende. Været ute er faktisk helt forferdelig. Det regner, og himmelen er bare hvit og overskyet. Hvorfor parkerer jeg sånn som jeg gjør? Au. Nå skal jeg ta og kjøre til Theodor. Nå har jeg fått regn over hele kameraet mitt. Hallo? Det pøsregner. Hvordan ser det på taket mitt? Det gjør ikke det. Snakkes! Jeg skjønner ingenting! Det er ekstremt mye regn ute, og det går ikke an å kjøre. Jeg tror jeg valgte en av de dårligste dagene å kjøre inn til Bergen på. For jeg tror det skal regne ekstra mye i dag, og være ekstra mye vind. Det er sånn at jeg kjører, og det bare spruter vann over meg. Så jeg måtte parkere, og bare tenke. For dette var ikke så veldig lett, så nå står jeg her. Går det an å se hvor mye det regner? Sikkert ikke. Jeg tuller ikke. Vind og regn. Jeg føler bilen blir bare kastet overalt. Og nå vet ikke jeg hva jeg skal gjøre. Jeg tror faktisk det skulle være ekstra, ekstra mye regn i dag. Sånn farlig mye regn. Hele bilen min har dugget nå. Nå fikk jeg melding av morfar. Han hadde sett meg kjøre. Og han sa at det ene lyset mitt ikke funket. Så, nå må jeg bare kjøre hjem. Jeg får ikke dra til Theodor. Og jeg får ikke hjulpe broren min. Fordi jeg vil ikke kjøre hjem i mørket med bare en pære. Men før det skal jeg innom butikken. Og jeg vet ikke hva jeg skal kjøpe. Jeg skal bare kjøpe noe. Jeg så litt skummel ut, men det får bare gå. Og jeg må bare kjøpe noe for å trøste meg selv. Jeg vet forresten ikke om jeg har lov til å parkere her jeg har parkert. Se på håret mitt! Åh, kald! Jeg tenkte å vise hva jeg kjøpte. Tenkte jeg at alt jeg kjøpte kostet 109 kroner til sammen. Og jeg kjøpte tre ting. Jeg kjøpte en iskaffe. En stor iskaffe. Som forhåpentligvis varer resten av uken. Han gjør ikke det. Hvis jeg kjenner meg riktig, drikker jeg den opp i morgen. Så kjøpte jeg meg en pakke med Oreo-kjeks. Denne kostet faktisk bare 10 kroner. Så kjøpte jeg meg en ny deodorant. Denne skal lukte aloe vera. Jeg hadde lyst på en naturlig lukt, så jeg tok aloe vera. Null penning på hva det lukter. Kunne ikke lukte på den på grunn av siden jeg gikk med munnbind. Jeg skal kjøre hjem nå. Ønsk meg lykke til! Vi rykker! Hva skjer? Er det så mye vind? Jeg er redd. Nå er jeg hjemme igjen. Jeg tror jeg skal ta vann i noen planter nå. Det er jo ikke an å se det for det meste, men jeg har veldig mange planter. De bare er... De er litt skjult, på en måte. De er ikke i bakgrunnen her, om det gir mening. Men jeg har veldig mange planter. Jeg skal ta iskaffen. Jeg skrev navnet mitt på han. Det virker som at klokken er 2 på natten, men den er bare 17:33. Jeg tok litt isbitter i glasset. Jeg kunne drukke denne opp på en dag. Nå har jeg blitt kidnappet av mamma, fordi hun ville ha meg med på Europris. Så nå er vi på vei til Europris, og det pøsregner fortsatt. Jeg satt meg inn i bilen, og setet var vått. Nå er vi på Europris. Jeg tok ikke med meg jakke. Skal jeg vise noe? Det regner helt utrolig mye. Jeg er tilbake igjen fra Europris, men rommet mitt. Jeg kjørte forresten inn i borsbanen i dag. Jeg glemte å si det. Og nå er klokken 19:56. Men rommet mitt, det er veldig rotete. Jeg har for eksempel masse klær i sengen, og klær på gulvet. Jeg har klær overalt, så jeg skal ta og rydde det. Jeg kan prøve å vise rommet mitt før og etter jeg har ryddet, og se om det er noe slags forandring. Sånn som dette her ser rommet mitt ut nå. Og sånn ser det ut nå. Det er jo fortsatt veldig rotete, men det ser litt bedre ut enn det det gjorde i sted. Nå spiser jeg skive med prim. Jeg har lyst til å gå og finne meg mat. Ikke fordi jeg er sulten, men bare fordi jeg kjeder meg. Og jeg har ikke lyst til å gå og legge meg. Klokken er 22:45 på kveld. Jeg skal på jobb i morgen. Så jeg må egentlig prøve å legge meg før klokken 12. Jeg har rødt lys. Det minner meg om jul. Og nå har jeg begynt å glede meg litt til at det blir jul.
Jeg dro på å poppe et popcorn. Jeg er helt rød. Jeg poppet popcorn, men nå skal jeg ligge i sengen min og spise popcorn. Selv om klokken er mye. Jeg er glad i popcorn. Dette her var jo bra. Jeg er med Arne. Jeg tror ikke Arne vet at han blir holdt. Gi det mening. Det hørtes litt sånn rart ut. Men jeg har Arne på rommet mitt. Han var veldig rolig nå. Arne trenger ikke så mye oppmerksomhet hver dag. Han bare ligger i hånden min. Arne. Arne vil bare si hei, og så skal han gå. Han har blitt mye større siden sist, føler jeg. Tingen med Arne er at han ikke trenger å bli holdt så lenge heller, for da blir han kald. Har jeg sagt det før? Hvis man holder han for lenge, blir han kald. Han kommer til å bli over 1 meter lang. Men nå er han bare sånn 7-8 måneder, tror jeg. Gammel. Til frokost i dag skal jeg ha Red Bull. Fordi det var det jeg ville ha til frokost i dag. Det er lørdag i dag, og da gir det mening å drikke energidrikk til frokost. Håret mitt er i en pariserflette, men det jeg skal vise var det at jeg har tatt på mer julete sengetøy, fordi det nærmer seg desember. Og jeg har lyst til å komme i mer julestemning. Altså, jeg vil ikke si at dette er julesengetøy, fordi det er rødt, og det gjør ikke det julete. Det ser mer julete ut enn helt hvitt sengetøy, eller en annen farge. Rødt er litt julete. Ser ikke sengen min litt mer sånn julete ut, uten å være for julete? Please bare si ja, da blir jeg glad. Jeg tenkte å vise de nye øredobbene mine, fordi det er veldig viktig. Jeg må bare ta ut de jeg har i nå. Fordi jeg skal vise en juleøredobber. Og det er viktig, siden det er snart er desember. Dette her kommer til å se veldig bra ut. Mener jeg i alle fall. Sånn går det an å se de. Dette her er juletre. Juletre i ørene mine. Fordi, hvorfor ikke? Det er snart desember. Jeg burde gått med disse i hele desember. Men, nei. Jeg tror ikke jeg skal gjøre det. Disse er fra Sparkjøp, tror jeg. Det står i alle fall bak på denne at de er fra Sparkjøp. Jeg fikk de av mamma. Og det er egentlig bare et juletre med julegave under. Og det er julekuler på dem. Jeg synes det er imponerende. Men denne videoen her er egentlig bare mange forskjellige dager limt inn i en video. Og jeg tenkte å avslutte det her. Men hvis folk liker å vite hva jeg gjør på, det hørtes rart ut, så add meg på Snapchat. Jeg heter Jenny Elise Rokne. Og hvis du vil, kan du også følge meg på Instagram. Jeg heter Jenny Rokne. Det var mye å huske på. Uansett, takk for at du så på. Og så snakkes vi med neste video. Ha det bra! Thank you.